Kjære Per, Daniel og Kari Anne, i dag skal tre bli til to. Nå handler det om å gi alt. Først skal vi finne ut hvem som er den beste kokken. Vi skal koke. Hilsen Mats. Nå det blir spennende. Hyppig. Da må vi reise hjem i dag. Matlaging generelt. Jeg har ikke brukt så veldig mye tid på det tidligere. Jeg er veldig god på ferdigmat. Og kjøtt og spagetti, der er jeg god. Synes det er kjempemoro å lage mat? Jeg kjenner jeg trenger en billett nå. Det er veldig kjekt å lage mat. Jeg tror det skal veldig masse til at jeg skal reise hjem i dag. Shit. Vi skal separere. Skal vi nappe alle disse greiene? Jeg skulle trodde at det var Masterchef vi var, men det er vi absolutt ikke. Herlighet! Ja, velkommen til semifinale. Takk, takk. Nå skal det handle om matlaging, men til å bedømme. Det ene dere kanskje drar kjensel på. Dette er altså slakteren på markedet. Han heter Omar Wiseth, og han er kokk på Ringerikskjøkken. Skal du kanskje fortelle litt hva de skal lage i dag? I dag skal dere få lov å lage og presentere en middag bestående av andebryst. Det vil si at disse skal da ribbes. Vi skal ha en potet og eplepuré skal serveres ved siden av, og rødbetchips og en fløte kantarellsaus. Dere har 1,5 timer på dere. Det er fattelig stor jobb på liten tid, så her blir det stress. Og maten, den blir bedømt etter følgende kriterier. Konsistens, utseende og smak. Ja, så er det for eksempel andebrystet, rosa stekt og fint. Potetpuréen skal være akkurat passe fast og fin. Rødbetchipsen skal være gyllen og crispy og sprø. Jeg tror det mest utfordrende blir få andre perfekt stekt. For at dette skal være mest mulig rettferdig i bedømmingen, så skal Omar da ikke vite hvem som lager hvilken rett. Lykke til. Takk. Takk. Da kan dere egentlig bare innta plassene deres. Takk. Takk. Lykke til. Lykke til. PG virker veldig avslappet og balansert, så det kan være at PG stikker med seier i dag. Jeg har jakta elg og hjort, men her er ripping, og her er det andebryst, og det her blir ikke lett. Per, er du klar? Ja. Karianne, er du klar? Ja. Og Daniel, er du klar? Ja. Klar, ferdig, gå! Du vil ha det inn, jo. Ja, det vil jeg. Dame Anda, den er mye enklere å nappe. Den som var minst er jo som regel en dame, så jeg sprung etter den minste Anda. Det var mye enklere å ribbe dine gonger her enn det de gjorde når vi ribba på gare. Faen, for noe dritt. Vi skal rippe Anna, ta ut alt. Det har ikke jeg gjort før. Dette blir ikke lett. Daniel! Hei! Går det greit? Ja, tidlig nå. Ja. Har du fått ut alle fjærene på din, Daniel? Ja. Parteringen gikk fint. Det har jeg gjort en gang før inn her. Å skjære brystfilet gikk egentlig veldig greit. Da har det gått 20 minutter. Der er Daniel i gang med separatoren. For meg nå så virker det som om Daniel kommet lengst i prosessen. Så enten så har han vært raskere, eller så har han vært mer slurvete. Thank you.
alt for hardt sammen. Jeg skal se hva faen ikke fløte. Men vi har det på nytt. Det kommer 2 dl fløte, men jeg trenger 3. Jeg vet ikke det løser seg, for jeg har jo separert utrolig masse her inne. Så da må jeg få litt mer skummelk ned i, sånn at det kan rense ut røret. Så det ble akkurat 3 dl. Så det hadde jeg veldig flaks på. Og da har det gått 1 time. Det 30 minutter igjen. Den var jo knallgod. Potetmos med eple, den var, synes jeg faktisk var grisegod. Krympa er filet av noen, sånn sinnssyk også. Ja. En krympa. De var ikke så store i utgangspunktet, så kjører jeg på med 2, og Anna i seg selv ble veldig fin i fargen. Og kjøttet mitt er perfekt. Får så? Ja. Karianne sitt kjøtt så veldig godt stekt ut. Det var litt for godt stekt, egentlig. Det er for godt stekt. Åja, sær? Ja, hun ville ha rødt. Det er jo på en måte som en kylling, så hvis det blir for rosa, så er ikke det bra heller. Så når jeg så litt bort på døren sitt, så var det egentlig litt rosa og litt sånn blodette. Men å få her, de her sprø er jo faen meg klin mulig. Rødbetschipsen var vanskelig å få sprø. Ja, her er jo ikke noe særlig lag. Jeg kjørte 2 forsøk inn i ovnen. Jeg tror det var 2 som ble sprø, og resten ble vask. Andefettet mitt forsvann jo med en gang, det. Inni denne toppen. Nå har jo Per tatt seg tid til å vaske benken sin. Er det et tegn på at han har kontroll, kanskje? Jeg vet ikke. Han er roligst her i arbeidet. Det har gått 1 time og 20 minutter. 10 minutter igjen. Husk det, når tiden er ferdig, da har vi ikke lov til å røre noe som helst. Da går dere tilbake 1 meter. 1 minutt igjen. Da kan dere gå opp til hovedhuset og vente på resultatet. Jeg håper ikke bedømmingen var med at du skulle ha ryddig benk. Kjøttet jeg laget ble veldig bra. Det var veldig mørkt og godt. Men nå er jo ikke jeg noe kokk, da, så det kan hende at han gjør noe annet. Så. Det lukter godt. Ja, men det er ofte en god start. Mm. Ja. Men skal vi prøve å smake? Ja, jeg synes vi skal gjøre det. Mm. Veldig godt på smak. Lurt på den der sausen. Åh. Oi. Den sausen var kjemperar. Jeg tror nesten at soppen har vært litt svidd. Se her, ja. Jeg er spent på den sausen. Her er det masse fløteserie i sausen. Det ser veldig bra ut. God saus. Kanskje litt lite salt, synes jeg. Ja. Andre brystet ser jo rosa og fint ut her. Det ser egentlig rosa fint ut, men det kjentes litt tørrere ut enn det som jeg smakte i sted. Så det tror jeg må ta med vurderingen her, at det er litt tørrere. Tredje og siste rett. Her hadde det vært gjort seg ordentlig flid. Mm. Nydelig. Får se på chipsen. Oi! Det var mye pepper. Det gikk så utrolig bra i forhold til hva jeg trodde du skulle gå. Hvis ikke det er godt nok, så er ikke det godt nok, men da har jeg gjort mitt beste. Jeg tror faktisk jeg har en mulighet til å vinne matkonkurransen nå. Nei, for meg er det viktig å få den her.
Det har vært kjempeviktig å vinne konkurransen her. Blir det melkespannet neste, så er det bare for meg å pakke sekken og dra hjem. Gratulerer med vel gjennomført. Vi begynner i den enden. Og for å begynne med kjøkken 1, rett 1. Det var Per. Mm. Det var fint stekt, rosa og veldig, veldig fint. Mm. Men samtidig skinnet hadde fått litt lite varme, så det opplevdes veldig seikt og trått, rett og slett. Potetmosen, den var litt tynn og litt flytende, men smaken på den var veldig fin. Mm. Sausen, den smakte veldig sterkt, og her var det mye som ikke harmonerte med en fløtesaus. Kjøkken nummer 2, det var Karianne. Potetmosen din, frisk og fin, kremet til god smak. Chipsen var sprø og fin. Sausen din, den var kremet og god og fin. Andre brystet, litt lys rosa, men opplevdes veldig tørt. Mm. Og da er det kjøkken 3. Andre brystet her, nydelig finstekt. Potetmosen var fast og fin, så gjorde at når du hadde anrettet den, så var det lagt på med andre brystet oppå, så gjorde at potetmosen holdt seg fint. Det seig ikke ut, så det så delikat og veldig flott anrettet ut. Så hadde du også laget noen rødbetschips, og der gikk jeg nesten i bakken på, for der var det mye pepper. Men bortsett fra det, det var sprø, men det var mye pepper. Du tok en beslutning. Det har vi gjort. Den beste kokken som får denne finalekniven, som symboliserer en plass i finalen, er... Daniel. Ja da! Gratulerer, Daniel. Det betyr at du er i finalen av Farmen. At jeg har kommet til finalen, det er kjempestort. Jeg er kjempestolt over meg selv. At jeg greide å karre meg dit, for ikke noe underlig vis. Men der står jeg nå. Per og Karanne, det er en sjanse igjen. En av dere to skal møte Daniel i finalen. Og det skal avgjøres i melkespann. Da kan dere nå få lov til å gå tilbake. Så ses vi om ikke lenge. Ja, det er tøft. Utifra bedømningen i dag, så hørtes det virkelig ut som jeg skulle vinne, så jeg er sterk i skuffa, egentlig.